Og jeg tror det viktig at man ikke nå på en måte mister trykket ved å tro at dette løser seg, for det definitivt ikke løst enda. Etter alle sannsynlighet så det fortsatt sånn at den kommer til å bli sendt ut. Med mindre noen gjør en endring, og den endringen ligger ikke til Høyesterett, den ligger til regjeringen. Og hjemmelsgrunnlaget ligger der, ligger i paragraf 38 i utlendingsloven. Og det handler om at du kan gi opphold på, hvordan er det det står, det humanitære forhold, eller særlig tilknytning til riket. Og det regjeringen kan gjøre er at du ikke går inn i sånn sett i denne enkeltsaken, men du kan se at denne loven opplagt treffer feil når hun ikke faller inn under det begrepet, og du kan varsle en endring i forhold til hvordan den loven skal praktiseres og varsle en forskriftsendring. Dette er lett å gjøre noe med. Og Martin Kolberg gir et inntrykk av at her så må det være likhet for loven. Men her er vi jo i et forhold, i et område hvor det er veldig mye skjønn. Det er veldig mye skjønn og skjønnsbetraktning i forhold til enkeltpersoner. Og denne enkeltsaken trenger de å rydde opp med. Men det som denne saken jo gjør er at den har setter fokus på en problemstilling som det har vært vanskelig å skaffe noe medieoppmerksomhet på, og det er jo de papirløse stillingene i Norge, som er forferdelig. Og det er to grupper av dem også. Du har den ene gruppen som har fått avslag på sin asylsøknad, men som er såkalt ureturnerbare. Det vil si at enten at de ikke kan ta seg mot situasjonen i hjemlandet er sånn at de ikke kan reise dit, at du har et hjemland som ikke vil ta dem imot, eller det er andre årsaker til at du ikke kan sendes tilbake. Og da må vi ta inn over oss at det å være ureturner faktisk innebærer det at du er ureturnerbar, og da trenger du å ha et oppholdsgrunnlag her i Norge. Og det mener Venstre at det er vi nødt til å få. Og vi må også erkjenne at hvis dette tar lang tid, så vil situasjonen over tid endre seg sånn at de til slutt også må få lov til å få lovlig opphold. Og det er jo den endringen som er mye mer og den regulariseringen som jo er enklere i mange andre europeiske land enn det er i Norge. Til og med i Danmark som jo trekkes veldig mye fram i forhold til å ha en streng innvandringspolitikk. Men dette er også enklere der enn det er i Norge. Dette må vi gjøre. Og så har du de som er papirløse som har fått avslag, men som da ikke reiser ut. Og der er det er riktig at dette er en oppgave for politiets utlendingstjeneste, men vi må også erkjenne at her er det enkeltpersoner som på grunn av situasjonen også likevel bør få lov til å få opphold, og i hvert fall bør kunne få lov til å søke eller skifte kø, som det kalles, at du kan altså gå inn og på grunn av situasjonen søke arbeidstillatelse eller opphold på annet grunnlag, det vil få lov til. Og så er det riktig det, at det er en brei enighet om innvandrings- og asyl- og innvandringspolitikken i Norge. Men den breie enigheten på Stortinget var altså to partier som stemte imot. Det var KrF og det var Venstre. Og det er ikke fordi at vi er naive i forhold til det som er hele innvandringsspørsmålet. For jeg mener at det regjeringen gjorde og gjør grunnleggende feil, de tar tak i feil problemstilling. For det de gjør er at man mener at du må stramme inn på selve regelverket. Og det er en problemstilling at du har for mye, hva skal vi si, arbeidsinnvandring som går via asylsystemet. Men måten du endrer på det, det er å få større tempo i saksbehandlingen. Du må ha større tempo i saksbehandlingen i UDI, og så må du ha et UDI som henger sammen med det som skjer i UNE, og så må du ha et UNE som henger sammen med det som skjer i politiets utlendingstjeneste. Og da vil du si at du får man nei, så må man raskere ut av landet enn sånn som det er i dag. Og det er den sammenhengen som ikke finnes i dag, og den saksbehandlingstiden må de ta ansvar for å få ned. Det er det som virker i forhold til de som får, hva skal vi si, den arbeidsinnvandringen som går via asylsystemet. Og når man får til det, så må du samtidig gjøre det enklere også å kunne søke om arbeid i Norge og åpne opp dørene for vanlig arbeidsinnvandring. Fordi vi trenger flere folk i dette landet. Det trenger vi innenfor eldreomsorg, det trenger vi innenfor mange områder. Og så kan vi ikke bare se bort fra at den enorme migrasjonen som er i verden, den kommer selvfølgelig også til å påvirke oss. Det er ikke mulig å stenge grensene. Det vil komme folk til Norge på den ene eller andre måten. Og vi skal ha de som trenger beskyttelse skal komme innenfor asylsystemet. Men det må også bli enklere å kunne komme til landet på vanlig, lovlig måte, fordi du ønsker å søke arbeid. Og det er denne helheten vi må få inn i asyl- og innvandringspolitikken. Du skal ha rask saksbehandling. De som skal ha asyl og beskyttelse, de skal få det.
De som søker på opplagt ubegrunnet grunnlag skal raskt ut igjen, det det ingen tvil om. Men, når, men vi må også erkjenne at her vil det være en stor gruppe. Det det såkalte ureturnerbare. De må vi ha en bedre ordning for, bedre helsehjelp, mulighet for å få en regularisert opphold i Norge på en helt annen måte enn det vi har i dag. Og dette en helhetlig politikk som tar tak i problemstillingen, og overhovedet ikke noe som naivt, og som på en måte der Arbeiderpartiet og andre oppgave på en måte å være de harde som, som sørger for å ta det nasjonale ansvaret for at reglene skal følges. Dette en sak som bare må ordnes opp i. Hva det Venstre har skjønt som ikke dere har skjønt, Marianne og Martin? Dere så uenige om hva som likhet for loven? Marianne først, og så Martin Kolberg. Han får svare først. Okay. Jeg synes du litt urettferdig på denne nå. Jo, men det vi har hørt Jens Stoltenberg mange ganger om hvor mye dere jobber dere sammen i regjeringen. Og hvor mye dere jobber dere sammen som partier, og Venstre sier her at dette en grei enkelsak, her må dere bare rydde opp. Hvorfor gjør dere ikke det? Nei, jeg skal kommentere det først for å si at når jeg hører på Kristelig Folkepartis og Venstres representanter her, mine kolleger til Venstre på meg her, så det å si at det riktig at de har stemt mot noen av det du kan kalle for innstramningene i lovverket. Det riktig. Men hele grunnstrukturen i hele utlendingsforvaltningen, i hele forskriftsverket, i alle grunnlovene, har de vært med på. Så de sitter her og gir inntrykk av at det mulig å føre en annen politikk enn det regjeringen gjør, på noen enkle punkter. Men jeg vil bare gjøre det klart for forsamlingen at det ville vært meget vanskelig for dem også selv, uten de innstramningene som de har stemt for, og gjøre noe annet i den konkrete saken enn regjeringen har gjort. Den saken helt klar. Vi kan få lov til å kommentere og protestere på, men jeg liker ikke den måten å smitte unna på når det blåser, rett og slett. Og det helt nødvendig å stå skikkelig opp her, og det tillater jeg må si at jeg gjør. Så til spørsmålet fra møteleder. Hva det som ikke kan løses? Nei, det knytter seg til det jeg prøver å legge vekt på, og som jeg mener en demokratisk viktig prinsipp, og et humanistisk prinsipp, jeg gjør det, nemlig likhet for loven. Og jeg kan gjerne gå mer inn i denne spesielle saken, hvis det ønskelig, men jeg trodde ikke det vi på en måte skulle kanskje det. Fordi at da er vi nødt til å se på hvor mange tusen dette handler om, som i denne kategorien, og som da skal behandles likt, selvfølgelig. Fordi at dette en person som jeg ønsker en alt godt som jeg ser, og hun har brukt situasjonen på en god og ordentlig måte, bortsett fra at hun har tatt utdanning under falsk identitet. Og jeg må bare få lov til å si, gå videre. Ikke sagt sånn, ok? Ikke sagt sånn. Ja, men det ikke riktig? Men altså, la oss gå videre på... Jeg kommer til å bli sint på det. Ja, men vet du aldri hva du snakker om. Ja, men hva det som riktig? Ikke bli sint på det. Nå vil jeg vite, og jeg tror flere her i salen vil vite også, altså, når vi da løfter oss fra denne ene saken, så det helt tydelig at her legger dere forskjellige ting i begrepet likhet for loven. Jeg vil gjerne at dere sier... ...har gjort det slik at vi samler oss mye mer om asylpolitikken og de antifløse enn tidligere. Da forstår jeg ikke helt hvorfor statsministeren angriper saken og forsvarer et klageorgan til et forvaltningsorgan. Hvis regjeringen eller statsministeren hadde forstått dette med det mediemessige, det stjerne- eller filmstjernemessige, så burde han, når boken kom, eller omtrent da den kom frem, sagt av spesielle årsaker, humanitære, menneskelige, faglige og så videre, så la vi henne bli. Så ville de skåret enormt hold. Da ville Stoltenberg matchet stjernen Amelie på en amerikansk og god måte. Det jeg ikke forstår, det hvor altså Rikman har du sluttet som partisekretær Martin Kolberg, og det tror jeg var synd. Men hvor rådgiverne i en sånn sak? For da hadde man fått en god og grei og human løsning. Nå blir det jo bare Venstrefolk alle sammen. Martin Kolberg, det var spørsmålet direkte til...
til deg. Hvorfor lot ikke Stoltenberg Maria Amelie kaste glans over ham? Jeg skal ikke si hvordan statsministeren helt konkret tenker, for det har jeg ikke kunnskap om i så måte, men jeg vil si at sånn tenker vi ikke i Arbeiderpartiet. Nei, det er det seriøse svaret. Det seriøse svaret, nei, og det gjør vi faktisk ikke, altså. Vi vil ikke helt tatt tenke på mediaeffekten sånn sett. Da hadde vi ikke gjort det vi nå har gjort heller. Det skjønner alle som orker å høre på dette. Da hadde vi, og det henger sammen med nettopp det som blir sagt fra min kollega fra Kristelig Folkeparti her. Nemlig forhold til alle de andre. Jeg nevnte denne gutten fra Stoltenbergs stat, som altså til og med har en nervesyke, slik at han er meget syk, og er fra Kaukasus, som trent det samme området som han blir kommet fra. Og som altså bor nå på Stoltenbergs, og som har en støttegruppe der oppe. Men som ingen har brytt seg om. Han har jo en støttegruppe da. Ja, der oppe, men det er ingen som har. Ingen. Det er ikke sånn at Akerskap har meldt seg på det. For å si det sånn. Og nei, men nå vil jeg ha inn flere fra salen. Du har svart på spørsmålet, og jeg ønsker deg opp. Det er ikke bare deg. Nei, jeg synes det er sånn. Mitt navn er Hasse Olufsen. Jeg er ikke noe spesielt organisasjon. Det finnes mange gode grunner til å ha en restriktiv innvandringspolitikk og asylpolitikk. Men når man da, Norge har begrenset med ressurser, så vi kan ikke ta inn alle. Men når man bruker den begrunnelsen overfor tilfellet Marie Amelie, så blir resultatet helt håpløst. Hun er ikke noe som drar ressurser fra Norge. Hun er egentlig en ekstra ressurs vi kan ha her i Norge. Vi skal egentlig være glad hvis Marie Amelie ville være villig til å bo her i landet. Vi kan styrke, og da kan vi kanskje få ta inn og støtte flere. Men for å få noen endret på et problem, så må man først forstå det. Så jeg har et konkret spørsmål til Martin Kolberg. Og det er, har Arbeiderpartiet forstått at når man bruker dagens regelverk på tilfelle Marie Amelie og alle andre ressurssterke papirløse innvandrere, så blir resultatet helt håpløst for å si det mildt? Eller har Arbeiderpartiet enda ikke skjønt det? Takk. Martin Kolberg, igjen et spørsmål til deg. Nei, altså, svaret på det er vel at man ikke har forstått det slik som du fremstiller det. Fordi at dette blir jo litt kjent sårlighet da, men argumentasjonen for håndteringen av henne er likens prinsipp. Og jeg forstår ikke at denne åpenbart oppegående forsamling ikke forstår den demokratiske nødvendigheten å ha i hevd likhet for loven. Det må jeg si. Og det... Ja, nei, men det er greit nok at man er uenig i dette, men dette er vårt ståsted i saken. Og det så går an å diskutere det som er fram, blant annet fra du fra Ingeniørforeningen, siviløkonomer, unnskyld, foreningen. Det er jo å si at det er helt åpenbart slik at fortolkningen av lover i hele tatt er en utfordring i sin alminnelighet i alle demokratiske samfunn. Det foregår hele tiden. Blant annet for eksempel i spørsmålet om hun skulle være i varetekt, da åpenbart rettssystemet vært uenig. Det har vi fått sett de siste dagene, og vi får se hva Høyesterett sier om det. Men det foregår hele tiden. Det er helt riktig, og det foregår også i UDI og i utlendingsnemnda. Og det er krevende. Det er bøkken protestere på det. Slik som du var inne på i første innlegget ditt, sånn. Det er ikke nødvendig å protestere på det. Men det betyr ikke at den beslutning som er tatt nødvendigvis er feil. Det kan være like riktig som at den er feil. Er det nødvendig å få sagt. For sånn fungerer nemlig vurderingssystemet innenfor et lovverk. Og de myndighetene som har gjort dette her, jeg gjentar det, de har gjort det etter fullmakt for et bredt flertall i Stortinget. Og det er et demokratisk prinsipp som jeg synes også det er nødvendig å få frem. Ok, da gjør vi det sånn nå at det er to til fra salen, og så tar vi en sluttrunde hvor alle i panelet får kommentere det som har kommet frem. Og nå tar vi de to fra salen uten noe panel der, så samler dere opp, og så tar vi en sluttrunde som går motsatt retning av det vi startet. Og da er det først deg med hvit skjorte.